maten som noen gang er laget. Dagens eventyr. Smak den beste som finnes. Kan du lage det til oss? Vel, det er den deiligste. Men også den mest illeluktende gulasjen i hele verden. Stinkende, men virkelig deilig. Kjempe, kjempedeilig. La oss gjøre det. Kan vi ikke ha bestemors hvitløk-gulasj uten hvitløken? Vent, jeg må sjekke oppskriften for å se. Ups. Hei, dette vil gjøre det ekstra deilig, ikke sant? Og superduper ekstra stinkende. Kan du forklare det lukte? Jeg har ikke kommet så langt for å bli skremt bort av en gulasj. Mann nede! Mann nede! Ta tak i føttene hans! Og dra! Det ville ha blitt så godt! Men hvordan kan vi komme nær nok til å finne ut av det? Jeg har en plan. Jeg trenger bare en skje, litt teip, sugekopper og en jet. Hvem er med meg? Tenning! Din bestemors hvitløk-gulasj var... fantastisk! Ja, men... deilig! Jep, men jeg skulle til å si... veldig, veldig stinkende! Wow! Jeg trodde Polly bare skulle ha en piknik! Hva kommer vi til å få? Pelser, maiskolber og iskrem! Det høres ikke ekstraordinært ut! Kom igjen, prøv en! Hva er hemmeligheten din da? Den er laget over et vulkanutbrudd! Det er særlig! Virkelig, det er sant! Den smaken kommer fra lavaasken like før utbruddet! Alt man trenger er en brandsikker paraglider, en veldig spesiell pinne, perfekt timing og ta-da! Verdens mest perfekte pølse! Vær så snill! Og jeg støtter hennes mistro, men bare etter at du har sendt maisen. Tåkeskimaisen? Det gror bare på toppen av de høyeste fjellene. Frøene blir plantet av ørner og vannet av tåken i... Polly Pocket, det finnes ikke noe sånt! Jo, det er helt sant! Det er en virkelig ekstraordinær historie! Det er sant! Og vent til dere får høre om iskremen. Jeg kaller den fest setebeltevirvel. Rørt i et fly med vinduene åpne. Kom igjen, ikke tale om... Vi ville ha sannheten, ikke nok en Polly-historie. Smak! Det er gøy, da! Ok, jeg kjøpte det i butikken. Pent å være det. Hvor vil du ha resten av setebeltevirvelen din? Vennene mine orker ikke så mye. Jeg trenger et sted der det kan holdes kaldt. Hvor langt er det til Sydpolen? Dere kommer ikke til å tro det. Lady Synchrony! Skal opptre live i dag. Men hvor er konserten? Det kan være hvor som helst i verden. Hun kan til og med dukke opp for å opptre i bakgården din. På den siste vloggen hadde hun en hatt på seg som så ut som... Eiffeltårnet! Det var et hint! Hvor fort kan vi komme til Paris? Chrissy, Laila! Så du intervjuet hun ga her om dagen? Da hun var foran palmetrærne? Som var på... Hawaii? Hva venter vi på? Dere misforstår! Polly, jeg beklager, men du vet ikke like mye om Lady Synchrony som oss! Jeg synes jeg hørte henne synge sushi, sushi, sushi! Denne superfansen reiser til Japan! Vent dere! Polly! Hva? Men jeg hører deg ikke! Ringer deg fra konsert, Lady Synchrony! Det er Polly. Hun sier hun vet hvor konserten egentlig er hen. Tror du det er mulig? Polly, vi skal sende deg en video fra konserten som er i Tokyo! Aloha, Polly! Ikke tid til å snakke. Og aloha betyr ha det også, så aloha! Hallo? Hallo? Han la på! Jeg føler meg så sviktet! Ingen konsert! Skjer ikke! Ingenting her, unntatt ildfulle glør og... Hei dere! Hvis dere ikke vil høre på meg, så kanskje dere vil høre på... Lady Synchrony! Lady Synchrony er fantastisk! Sushi, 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 ja! Tid for sprut! Polly, lemonaden min smaker ikke bedre med bassengvann i seg! Nei, men så det stupet mitt! Ja, Polly! Hva var favorittdelen av stupet? Jeg likte den delen da du var under vann. Den delen da jeg spant rundt og så landet rett i vannet var råkult, ikke sant? Polly har så mye energi, hun er ikke til å stoppe. Alt kan stoppes. Åh, jeg har det! Vi stopper henne ved å sette opp farten hennes. Det kunne absolutt virke! Vi tretter henne ut ved å få henne til å gjøre alle stupene henne så fort som mulig! Hei, Polly! Vi har liksom lyst til å se det råkule stupet en gang til! Men fortere! Flott! Jeg elsker publikum! Sjekk ut dette! Tid på sprut! Vel? Unnskyld, jeg blunket! Så
Så du ikke noe av det? Nei, kan du gjøre det igjen? Bruk av meg, Harry! Jeg sa det! En gang til! Jeg trenger en pause. Endelig fred og ro. Jeg er totalt oppkvikket. Jeg elsker en god dypp. Nå sørg for å følge med denne gangen. Aldri undervurder kreftene til Polly. Så, hvem vil prøve? Laila? Hvem? Jeg? Jeg har allerede prøvd. To ganger, faktisk. Du har ikke prøvd en eneste gang. Men lyset er rett i øynene mine. Laila, ikke vær så masete. Jeg er det motsatt av masete. Vel, i så fall. Her er sikkerhetshjelmen. Men jeg spiste det, Tom. Voilà! Dagens eventyr er å hjelpe Laila med å slutte å lage unnskyldninger og ha det gøy. Kommer ikke til å skje, Polly. Jeg er alvorlig allergisk mot høyder. Hachu! Kjøper totalt ikke den. Niks. Hvor høyt opp er jeg nå? Omtrent 15 centimeter høyere enn forrige gang du spurte. En gal bevegelse, og jeg kan bli knust i biter på gulvet nedenfor. Og det er noe på ansiktet mitt. Det er et svettedråpe. Svette får lipglossen til å flyte. Kan noen vifte meg? Er det noe mer du ønsker? Vel, jeg er tørst. På saken! Mer is. Leppestiften min trenger oppfriskning. Jeg har hatt på disse klærne en stund. Kan noen gå og kjøpe noe nytt til meg? Jeg er utslitt. Det er jeg som holder meg fast for livet her, altså. Og jeg kommer til å trenge en ny runde med chips for å få krefter til å gjøre det. Ok, jeg teller til tre, og du kiler. Dette er til ditt eget beste. Søte, søte bakke. Jeg kunne kysse deg. Bare ikke be meg gjøre det for deg. Dere? Har jeg noen gang nevnt at jeg er alvorlig allergisk mot gulv? Og så blir gelébønnene sendt nedover bærebeltet inn i den iskremmen for å lage Pollys frosne mageoverraskelse. Og dagens eventyr handler om å gjøre Lia lykkelig. Smykket mitt! Det er borte! Gjør det deg usmykkelig? Forandring i planene. Ok, Laila, hvordan ser det ut? Det er ovalt, omtrent så stort, og knallrødt. Her er anhenget, men ikke noe smykke. Ser det sånn ut? Du fant det! Ikke helt. Dette er bare gelébønne. Det betyr... Må slå den røde gelébønnemaskinen. La oss finne det smykket. Men hvilken er det? Det som ikke er mykt. Ok, begynn å klemme. Ingen av disse er det smykket. Hva skal vi gjøre nå? Stopp den gelébønnen! Hvis den kommer inn i iskremmikseren, vil vi aldri finne den. Smykket mitt! Du kommer ikke til å klare det! Nei! Har du? Litt hjelp her! Har du den? Mener du denne? Tusen takk! Jeg sparte den! Deilig! Jeg glemte å nevne at det var et godterismykke! Rød rubin er favorittsmaken min! Og du er ikke usmykkelig! Hvem vil ha iskrem? På tide med min skjønnhetsøvelse. God idé! Hvorfor er det en så god idé? Fordi Polly kommer til å tulle med oss mens vi sover. Hva er det du snakker om? Ikke meg. Jeg er for trøtt for dette tullet, så jeg går og legger meg nå. Men hvis jeg var dere, ville jeg fulgt godt med. Polly er ikke den eneste som kan tulle litt rundt her. Jeg kan bare forestille meg hva du kunne gjort med håret mitt mens jeg sov. Ja, men det kan du ikke bare tulle. Jeg vil legge noen av dere. Jeg går ikke til sengs først. Vel, det gjør jeg. Ser dere i morgen. Jeg er så trøtt. Hvis jeg spiser, så kan jeg ikke sovne. Må danse? Det vil holde meg våken. Jeg har sett denne filmen en million ganger. Den er så avslappende. Den kalde lufta vil holde meg våken. Ok, det virker rå. Denne døra er så komfortabel. Jeg bare lukker deg inn et lite øyeblikk. Jeg kan ikke fortsette. Ok, ingen vil tulle med noen. Avtale! God morgen, Al! Hvordan skjedde dette? Jeg fikk nok søvn til å våkne opp ganske tidlig for dette!